Velkommen. Vi skal i denne filmen se litt på matematisk språk, hvilke ord og uttrykk vi bruker når vi skal snakke om og beskrive matematikk. Vi skal også se på regnerekkefølge. La oss begynne med et regnestykke som bør være ganske greit. 3 pluss 6, det er lik 9. Hvis vi skal beskrive de ulike delene i det regnestykket her sånn, så ser vi at vi har et 3-tall, og vi har et 6-tall, og vi har et 9-tall. Når vi har tall adskilt med enten et plusstegn eller et minustegn, da kalles dette for ledd. Så 3 er et ledd, og 6 er et ledd. Og hvis vi legger sammen leddet med 3 i og leddet med 6 i, da får vi summen av disse to tallene, eller disse to leddene. Tilsvarende så kan vi se hvis vi tar et tall, for eksempel 30, og trekker fra 10, da bør det bli 20, og igjen så har vi at vi har ett ledd her, og vi har ett ledd her. Så disse to er på samme måte som i forrige eksempel, hvert sitt ledd. Når vi tar ett tall og trekker fra et annet tall, da får vi ikke summen av det, men vi får differansen, forskjellen. Det ordet vi bruker i matematikk er da differansen mellom 30 og 10, det er da 20. Hvis vi skal gange noen tall sammen, for eksempel hvis vi tar 2, ganget med 3, ganget med 2, så får vi da 2 ganger 3 er 6, ganger 2, det er 12. Her har vi også egne navn på tallet her sånn. Alle tall som er ganget med hverandre, de kalles for faktorer. Så her ser vi at 2 er en faktor, 3 er en faktor, og 2 er den siste faktoren. Og 12 da, som er resultatet når vi tar 2 ganger 3 ganger 2, det kalles i multiplikasjon for et produkt. Så når vi legger noe sammen, så får vi en sum. Hvis vi tar noe og trekker fra noe annet, så får vi en differanse. Hvis vi ganger noe sammen, så får vi et produkt. Og da var det altså faktorer her. Den siste vanlige regnearten, det er jo når vi deler noe på hverandre. Og da skriver vi ofte det som en brøk. Hvis vi tar 6 og deler på 2. 6 og deler på 2, da vet vi at det pleier å bli 3. Delestykker, i hvert fall når man kommer opp på videregående, det pleier vi å skrive som brøker. Og i en brøk så har vi ett tall oppe, og vi har ett tall under brøkstreken eller nede. Tall oppe kalles for teller. T for topp, teller. Og tallet nede, N for nede, det er nevneren. Nevner. Og hvis vi tar ett tall og deler på et annet tall, så er resultatet vi får da, det kalles en kvotient. Det er kvotienten til 6 delt på 2. Ja, det var litt om de fire regneartene. Og de er ganske greie når man på en måte har bare pluss, bare minus, bare ganging eller bare deling. Men når man kombinerer ulike regnearter, så er vi nødt til å ta litt hensyn til rekkefølgen man regner tallene i. Hvis vi da tar 2 pluss 3
Ganget med 4 minus 7. Skal vi regne ut det her og se hva dette blir? Ja, da må vi først legge merke til følgende ting. Dette er et ledd. Dette er et ledd. Og dette er et ledd. Så vi har et regnestykke her som består av 3 ledd. Det ene leddet her, nemlig 3 ganger 4, det består igjen av 2 faktorer. Så vi har 3 ledd, og det ene leddet består av 2 faktorer. For at dette her skal bli riktig, så er vi nødt til å ta multiplikasjonen før vi legger sammen. Vi kan ikke ta 2 pluss 3, og så ta det og gange med 4. Det blir galt. Vi kan heller ikke ta 4 minus 7 før vi ganger med 3. Det blir også galt. Vi er nødt til å gange sammen faktorene i det ene leddet først. Så det vi gjør når vi skal regne ut det her, det er å gange sammen 3 og 4. Det blir 12. Slik at vi nå sitter igjen med 2 pluss 12 minus 7. Og nå har vi et vanlig regnestykke med 3 ledd, nemlig 2 pluss 12, som er 14, minus 7, som er 7, fordi 14 minus 7 er 7. Så vi må gange og dele, for den saks skyld, før vi tar pluss og minus 7.